Hei, Sigve. Hei. Hvordan har første dagen vært? Jo, det har vært en spennende dag, du. Nå var det snart slutt på dagen, men vi har fått hilst på alles jobb på avdelingen vår. Jeg tror for counseleren min og fadderen fikk et hyggelig kort, velkomstkort og sjokolade. Ja. God stemning. Kjempebra. Ja, så har vi fått hørt litt, om hva som skjer på den sosiale fronten nå. Så, okay. Erlend er vel blitt med i SOSKOM. Du kan kanskje ta en prat med han. Erlend? Har dere fått tilbud om å være med i sosialkomiteen? Ja, vi har akkurat blitt med i avdeling i sosialkomiteen. Hvor mange moro oppgaver har du, Erlend? Ja da. Jeg arrangerer alltid fra små ukentlige aktiviteter til store tilstillinger i høst og sommer og what have you. Så vi har det så gøy samtidig som vi arrangerer gøye aktiviteter. Ja. Moro for å skape moro for andre. Korrekt. Kan vi jo kalle den som er med i fredagsspillskomiteen? Ja, jeg er fredagsspillskomiteen. Og der arrangerer vi fredagsspills, både ute og her på taket. Hvor vi blant annet har veldig billig øl og mat og drikke, og en flott utsikt. Ja, men kjempebra. Dere er nye dere også. Har dere hatt en bra start på første dagen? Veldig. Bra.